Hei hei alle sammen! Så hvis dere som meg følger med på YouTube og er litt inn i sminke, så har dere kanskje hørt om den her Mary Luminizer fra The Balm. Det er en helt, helt nydelig highlighter. Den er fin å bruke både på øynene, på kinnbenene, nesryggen, kubitsbunnen, hvor enn man har lyst til å highlighte. Den er veldig, veldig fin. Den koster ca. 189 kroner. Man kan få tak i den på Cover Brands, og man kan få tak i den på Visage i Oslo. Det er i hvert fall de to stedene jeg vet om. Men jeg har funnet en dupe, og her er der det blir litt tricky, fordi en dupe skal jo være en mye billigere versjon, og den her er billigere, men ikke så mye billigere. På full pris koster den 149 kroner, men som regel så er den kjempeofte på salg, og da koster den ca. 70-80. Så det er jo på en måte, det er en dupe, fargen er jo helt det samme så å si, men prisen er litt sånn opp og ned noen ganger. Dupen jeg har funnet er fra Makeup Mecca, og det er deres Bright Luminizing Highlight. Den ser sånn ut. Du kan få se highlighterne side om side her. Der har dere begge. De ser kjempelike ut i panna her. Den her ser litt mer varm ut, hvis man kan si det. Men på swatchen så vil dere se at den er helt identisk. Begge føles helt lik, kjennes helt lik, sitter like lenge. Jeg vet ikke helt. Det er om de har laget det på samme sted. Det er, ja, de er kjempelike. Det er som om det er samme highlighteren. Så der har dere den. Vent til den kommer på salg på makeupmecca.no. De har salg hele tiden. Så da får den til sånn 70-80 kroner, ofte med noe børste i tillegg og litt sånn forskjellig. Så jeg vil bare fortelle dere om det. Jeg ble litt sånn glad når jeg fant den, og litt sånn, oi shit, det var jo helt likt. Så jeg håper dere likte denne videoen, og vi snakkes senere. Ha det!